For det første er jeg enig i at det er viktig å sørge for at man har en sikkerhet når man er gründer. En av de tingene vi har gjort nå er å endre dagpengeregelverket. Det ligger til behandling i Stortinget. Fra at du kan, fra 9 måneder hvor du kan beholde dagpengene i 9 måneder når du gründer, til at det blir 12 måneder. Det gir en større sikkerhet i den situasjonen. Det gir en større stabilitet. Og så har vi sagt vi skal gå igjennom de sosiale rettighetene og den innbetalingen som skjer til folketrygden. Og så har vi et grunnlag for eventuelt beslutte hvordan situasjonen skal være fremover fra det. Så jeg har lyst til å si at jeg er litt uenig med representanten Skei Grande om en ting, og det er at det ikke gründes mye ut fra akademikerarkene. Eller det. Det er faktisk sånn at det er de med høy utdanning i Norge gründer mer enn de med lav utdanning. Det er mange av de som sitter på teknologi og annet, så det er ofte vært en myte at det er, kanskje med bilder noen veldig kjente gründere i Norge som har hatt lav utdanning, men hvis vi ser på statistikken så gründes det mye. Men det er alt for lite totalt sett, og der tror jeg vi kan være enige. Det er noen særlige utfordringer at i Norge så er det færre innvandrere i forhold til mange andre land som gründer, og det er færre kvinner som gründer i forhold til mange andre land. Og det har noe å gjøre med det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Det har å gjøre med der hvor man har kompetanse for å lage sin egen bedrift, så er det én kjøper, og det er offentlig sektor. Og når man samtidig har en overideologisert debatt om å ikke bruke private selskaper inn i deler av velferdstjenestene, så får vi utfordringer. Jeg har lenge fulgt en bedrift som jeg synes er en fantastisk historie, og det er Astrid Skredosen sin ASAP. Det er hjelpepleieren som jobber på fødeklinikk, og som så hvor mye blod og gør som kommer ut. Presidenten beklager, men det er sånn i fødselsprosesser, at det kommer mye annet enn et barn ut. Og som da så at her måtte man kunne gjøre noe annet og gjøre dette bedre, og har altså funnet opp et laken for å absorbere all den væsken som kommer ut. Hun har fortalt ganske mange ganger om hvor vanskelig det er å være gründer i denne sammenhengen, når det er en stor offentlig sektor du skal selge inntil. Derfor har jo hun utviklet biprodukter av denne ideen, selv om hun kommer inn på markedet, hvor hun blant annet har sett på typiske privatsektorer, sånn at nå leverer hun blant annet til rørlegger og annet, den samme typen, for det er mye gør som kommer ut av røren også, når man holder på å gjøre det. Men altså, det er hennes idé og bakgrunn, og jeg synes vi skulle hatt en offentlig sektor som var flinkere på å ta i bruk dette. Og så har jeg lyst til å si at gründerskap blant innvandrere skal vi stimulere mer. Jeg er glad for at Kompetansesenter for flerkulturell verdiskaping i Drammen i fjor feiret 10-årsjubileum. Den gangen jeg var med på å gi de første pengene til å etablere dette, så var vi spent, for vi mente vi var for dårlige på gründerskap. Jeg tror vi må finne flere virkemidler fremover for å sørge for at kunnskapen og kompetansen de har med seg kan utnyttes i et mer komplisert samfunn. For vi har for få av de som kommer hit, som faktisk er i stand til, som burde skape sin egen bedrift, som gjør det.